coming, boys. Come for the booty. Oh, dat was een gay, Altair. Oh, maar, ha, wat? Oh, shoot. Ah. Wat? Wow. Oh, det er så gøy å være med en kuben. Det eneste den teammaten gjorde det, var å skute på kuben, så han skulle ta deg. Wow. Det eneste han gjorde det.